Hei og velkommen til en liten instruksjonsvideo I hvordan du bruker Skype, telefon- og videosamtaleverktøyet Skype. Skype utgangspunktet en tjeneste som koster penger, som du må kjøpe kredit. Hvis vi går inn på Skype sine websider, så ser du at det mange forskjellige betalingsmåter som du kan betale for Skype-samtaler. Men heldigvis så finnes det også en kjempeordentlig gratis tjeneste, Når du ringer fra PC til PC, eller ringer fra PC til en smartphone som har datatrafikk oppkoblet, så dette en gratis tjeneste. Det også en relativt rimelig måte å ringe til lokalsamtaler rundt omkring I verden. Det også sånn at du kan gå inn, og jeg kan titte her nå, det koster da 14-15 øre per minutt, og ringe lokalsamtaler over hele verden fra din PC til en lokaltelefon, men da må du kjøpe såkalt Skype-kredit, så du har noen penger via Visa-kortet ditt. Hvis du enda ikke har opprettet en brukerprofil hos Skype, så må du gå inn her på «Registrer deg hos Skype» og registrere deg nå før du begynner å bruke tjenesten. Jeg bruker ikke tid akkurat nå på å gå gjennom den prosedyren som du gjør der. Du kan godt koble opp mot Facebook, det kanskje det enkleste. Hvis du har en Facebook-konto fra før. Ok, så må du laste ned Skype fra denne tjenesten hvis du ikke allerede har den fra før. Da går jeg her på få Skype, og så velger jeg Windows. Du kan da gå selvfølgelig for iPad og smarttelefoner, Android, alt mulig rart, har apper som du kan laste ned dette her. Trykker du den, så laster du den. Gratis denne programvaren som du trenger å installere på datamaskinen din for å få Skype til å fungere. Når du kommer til Skype så må du logge deg på med brukernavn og passord på denne tjenesten Skype som etter hvert kommer opp. Kommer ikon på skrivebordet, dobbeltklikker du på den og så åpner du Skype. Og jeg har da allerede skrevet inn mitt brukernavn og mitt passord og nå logget inn I Skype. Nå har jeg en del kontakter fra før. Hvis ikke du har det, så kan du synkronisere dette opp mot Facebook, det vil du bli spurt om. Eller du kan legge til en kontakt manuelt, og det skal jeg gjøre nå. Nå skal jeg legge til, går her nederst på Skype, og så trykker jeg legg til en kontakt. Og da skal jeg søke etter min kollega Per Bisseberg. Skriver jeg Bisseberg. Da viser han at han har 9 treff. Jeg trykker på vis. Og da ser jeg, her jo bildet av Per. Mange forskjellige. Og da trykker jeg på legg til kontakt. På denne måten. Da kan jeg skrive hei hei eller noe sånt nå. Og så trykker jeg på send forespørsel. Og da vil Per få opp hos seg selv en mulighet til å se at jeg har spurt om du vil venn. Da kan du selvfølgelig velge å avvise dette her, eller godta dette her. Nå sitter Per forhåpentligvis klar, slik at om et litt øyeblikk, her ser jeg nede til høyre at nå Per Bisseberg logget på. Det kommer en melding der, I det kontakter som tilgjengelige hos meg, de vil også stå her som grønt på kontaktlista mi. Jeg kan også klikke her nede på Per Bisseberg, og da vil jeg få opp et vindu, her med denne personen. Og nå kan vi gjøre en god del forskjellige tjenester sammen. Nå skal jeg aller først starte en vanlig mobilsamtale, altså en telefonsamtale, og da trykker jeg på ring. Nå trykker jeg på ring her nå, skal vi se. Da ringer jeg til Per, og nå det altså uten video. Hei Per! Hei Magnus! God dag, god dag. Velkommen inn I den opplæringsvideoen I Skype som vi holder på å lage. Jo, takk for det. Nå det sånn at nå har jeg valgt bare samtale med lyd med deg, Per. Ja. Hvis jeg ønsker å starte videokameraet mitt, så kan jeg trykke her nede på der det står «Sett på video». Og da slår jeg på min video, og da det foreløpig en liten sånn reklamegreie her, frem til du velger å slå på din video, Per. For du må også bekrefte. Og der slår Per på videoen sin, og da ser vi den. Da skal jeg bare vise den andre måten, Per. Da legger jeg på telefonsamtalen vår og trykker på det røde røret her nede. Og så kommer jeg tilbake til deg med et lite øyeblikk. Det greit.
Da jeg inne her. Og før jeg starter en video- og lydsamtale, så kan det være lurt å gjøre noen innstillinger. Hvis jeg da går på verktøy, det samme om jeg går på verktøy her eller her borte, og så går jeg på innstillinger. Her inne på innstillinger, så kan jeg velge en del forskjellige innstillinger. For eksempel på lydinnstillinger her, så kan jeg velge hvilken mikrofon jeg ønsker å bruke. Da velger jeg en som heter Microsoft Studio. Og så hører jeg på at den automatisk. Jeg ser at jeg har et lydutslag her, og det lurt å ha på den som heter Juster automatisk. Så kan jeg gå på videoinnstillinger. Og så har vi en drop-down-meny her. Hvis jeg har tre forskjellige webkameraer, velger jeg dette som heter Studio, som da det bildet som det videokamera som jeg kommer til å bruke i samtalen. Så trykker jeg på lagre. Nå har jeg gjort valg av lyd og video, og da skal jeg nå ringe opp Per, og da ringer jeg nå opp med video. Så da trykker jeg her på videoanrop. Da kommer Per opp med en gang, for nå svarte du på et videoanrop, og da slår videokameraet seg på automatisk med en gang. Når man ler på musa innenfor dette området. Hei Per forresten. Hei. Da var vi tilbake igjen. Når vi ler på musa, så får vi opp en meny nederst. Vi skal gå gjennom den nå. Lengst til venstre det direktemeldinger eller chat. Så hvis jeg skriver hei, hei Per på chatten, så det vel sånn Per at får du noen melding opp på skjermen at det chattet med deg i det hele tatt? Nei. Så da må du rett og slett bort og trykke på chatten. Og den fungerer etter on-off-prinsippet. Hvis jeg nå trykker vekk chatten igjen, så ser den ikke. Hvis du kan svare på den nå, Per. Skriver Per den. Og da ser vi nede til venstre at det lyser et liten sånt ikon som kommer fram, som viser at nå har det kommet en ny tekstmelding i denne samtalen. Og der har Per skrevet hei og hopp. Så da har vi en chattjeneste mellom hverandre. Så dette her knappen for å slå av og på video, og dette knappen for å slå av og på mikrofon. Dette her tjenesten for å legge til filer, sende kontakter og skjermmeldinger og legge til andre personer i samtalen. Vær klar over at det går ikke an å legge til flere personer i samtalen hvis du bruker video, men det går alldeles flott hvis du bruker bare lydsamtale. Det går også med video, men da det en såkalt premiumkonto hos Skype som du må betale penger for. Jeg har også muligheten til å få en veldig stor Per her nå, så hvis jeg trykker på denne her som heter fullskjerm, da får jeg opp en gedigen Per på skjermen. Juhu! Og samtidig så får jeg ned i venstre hjørne, får jeg en lite vindu med meg selv. Jeg kan slå på og gå tilbake her igjen hvis jeg vil det. Det også en veldig fin funksjon i den nyeste versjonen av Skype nå, at hvis jeg går i en nettleser på denne måten, så får jeg automatisk opp et lite bilde av Per oppe i høyre hjørne, uansett hvordan jeg beveger meg rundt på PC-en, om jeg i Word, eller om jeg på internett, eller hva det skal være for noe, så får jeg et lite bilde av Per her oppe. Og hvis jeg vil tilbake igjen, så trykker jeg på Skype-ikonet, og samtalen vår, så jeg tilbake i Skype-samtalen vår. Dere så hvordan vi gjorde når jeg søkte Per om å bli venn med Per, men nå tenkte jeg at Per, du har to Skype-kontor, kan ikke du gå på mobilen din nå og søke om å bli venn med Magnus Nord? Ja, da jeg en Skype-klient for vinteren for andre, da det får du til alle mulige telefoner for de har. Og da søker jeg opp Magnus for å legge til han som kontakt. Det er noe å se her, men vi søker her oppe i feltet, og søker etter Magnus Nord. Så vi ser Magnus Nord. Og da kan jeg velge å legge til Magnus, og da blir det sendt en forespørsel til Magnus fra min andre konto, som heter bare Per Lysenberg. Da vil det øyeblikkelig komme opp en nede i høyre hjørne her hos meg. Ja, da jeg nettopp sendt den. Da skal vi se om det kommer opp om et lite øyeblikk, tenker jeg.
på en forespørsel om at vi skal bli venner. Der kom, nei, det var en annen kollega som logget seg på. Der kommer det en ny kontaktforespørsel. Da kan jeg trykke på den nede i høyre hjørne hvis jeg vil det. Men hvis jeg ikke til stede når kontakten kommer inn, så det et valg her som heter kontaktforespørsel. Den kommer ikke fram før du har en kontaktforespørsel. Trykker jeg på den, og da får jeg et spørsmål om jeg vil legge til, vise profil, avvise eller blokkere. Hvis du blokkerer, så vil du ikke kunne få flere forespørsler den her. Jeg velger nå legg til kontakt, og da kommer Per opp på kontaktlista mi. Hvis jeg har veldig mange kontakter, så kan jeg søke i det. Skal vi se hvor mange Per jeg har nå. Det ganske mange Per jeg har liggende inne i min kontaktliste. Men det bare Per Bisseberg pluss den jeg snakker med nå, da, som aktiv. Og da ser vi det med den lille grønne haka foran. Vit også at vi har en mulighet på kontaktlisten her på å søke også på Facebook-venner. Av og til så kan det være greit å så lage kontaktene hvis du har veldig mange i forskjellige grupper. Helt ned til høyre her så det en som heter lag gruppe. Her har jeg da en mulighet til å tom gruppe, dra kontakter hit, og da tar jeg for eksempel Per som jeg i samtale med nå, og drar og slipper Per der. Og så tar jeg med meg Mohamed. Så kan jeg ta med meg Robert. Og så lager jeg en gruppe av disse menneskene. Jeg kan også gå inn og så si at den skal ha et navn som venner, for eksempel. Og så blir det en kontaktgruppe. Og så kan jeg for eksempel ha lydtelefonmøte med hele gruppa samtidig, eller kan ha videomøte hvis jeg har en premiumkonto. Veldig ordentlig løsning å vedlikeholde et nettverk på. En annen spennende tjeneste, Per, det skjermdeling. Nå jo du en guru når det gjelder IT. Et typ scenario der jeg ikke hadde vært så god, så kunne du for eksempel ha hjulpet meg og vist meg en del forskjellige ting. Da tenkte jeg først at jeg skal vise på skjermen min hvordan man starter en skjermdeling, og så la jeg deg skjermdele og vise etter det igjen, slik at du sender en forespørsel til meg. For å gjøre det, så det å trykke på denne plussen, og så det å trykke på skjermdeling. Nå gjør Per det, så skal vi se hva som skjer for nå. Da trykker jeg på og velger skjermdelinger. Skal vi se her. Skal vi laste litt, tenker jeg. Dette tar ofte litt tid, og jo dårligere internettlinjer du har mellom dere, jo lengre tid vil det ta før du faktisk ser denne skjermdelingen. Da har Per startet en skjermdeling her. Vær oppmerksom på at dette her også en betalingstjeneste, men du får ofte en gratis prøveperiode når du starter opp. Det vi ser her nå, det at Per og jeg har vi bildet her nede. Og Per, nå viser du skjermen din. Det ser ut som du skal vise meg litt HTML. Nei, dette noe til pingpongkoden. Ok. Ok. Men det som skjer her nå, det rett og slett at jeg ser det som skjer på skjermen til Per. Og jeg ser direkte mens Per sitter og skriver inn. Flotte greier. Ja. Takk, da kan du avslutte den samarbeidsøkta. Sånn, da vi tilbake igjen. Nå tenkte jeg, Per, at jeg skulle vise hvordan jeg sender en fil til deg. Ja. Da trykker jeg på denne plussen, og så velger jeg send fil. Da må jeg bla meg fram til å finne den aktuelle filen jeg har tenkt å sende. Og da finner jeg et eller annet bilde. Har jeg et bilde av Sean Connery her, tror jeg hadde. Ja, da bildet meg selv i stedet. Sånn. Og så trykker jeg på åpne. Og nå sender jeg det bildet over til deg, Per, og du får det vel opp på skjermen, gjør du ikke det? Ja, jeg får jo ikke en beskjed på samme måte som du hadde sendt meg en chat-beskjed. Ja. Og så får jeg opp en dialog hvor jeg kan velge å lagre bildet som du har sendt. Ok. Du må lagre, du får ikke åpne det, altså. Nei,
Nei, vi må lagre det. Ok, kan du for eksempel sende et Word-dokument tilbake til meg og få en bekreftelse her på at du godtok dette her, og filen sendt. Hvis du for eksempel sender et Word-dokument tilbake til meg igjen, Per? Ja, skal man lage et litt kjapt der. Ja, så nå skal jeg sende deg en Word-fil som jeg har liggende på maskinen min, som sagt, som jeg husker å lukke Word. Før så går det an å sende den, da velger jeg sende fil. Jeg blader frem til filen. Skal jeg se noe fin der? Jeg lukker til skrivebord, der er den. Og da får jeg opp spørsmålet her, og trykker på lagre som. Og så OK, han advarer meg mot virus. Så må jeg velge hvor jeg skal lagre dette dokumentet ditt. Jeg setter det på skrivebordet, trykker lagre. Og nå har jeg da fått opp på skrivebordet mitt dokumentet som du har kalt bla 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 bla. Ja, landskap. Og da tar det litt tid, og så åpner Word seg, og jeg får inn dokumentet fra Per. Vi har altså brukt Skype til å sende filer til hverandre. Jeg er klar over at det kan være en begrensning på størrelse på hvor store filer du klarer å sende til hverandre. Var det mye som skulle starte hos meg samtidig, men her er vi om et lite øyeblikk inne i Word oppe. Og har du sendt meg et vanskelig dokument, Per? Ja, det er billig det her bare, men det burde bare være så tricky. Her. Og her er vi åpen i Word. Her er det altså et bilde som er i Word-dokumentet jeg fikk av Per. Da kan jeg lukke det og gå tilbake til Skype. Da skal jeg vise dere den trappa her nede. Informasjon om samtalekvalitet. Den kan greie å gå og titte på av og til. Det er sånn at hvis du har for dårlig båndbredde, så vil du få beskjed om det av Skype, og så vil den sannsynligvis foreslå å slå av videoen. Skype er også sånn at han vil prioritere lyd framfor video. Hvis du har dårlig båndbredde, så begynner videobildet å hakke, mens han prioriterer kvaliteten på selve samtalen. Her inne i samtalekvalitet så kan du gjøre en god del forskjellige innstillinger og prøve deg fram på litt forskjellige måter. Så har du dårlig, bruk denne testen som ligger her og finne ut hva som faktisk er mulig. Hvis jeg nå går tilbake til denne siden min, så ser vi jo at jeg har en god del venner her som er grønne og er tilgjengelige. Per, du står nå som, nå tror jeg skal si takk for innsatsen fra deg så langt, og så vil jeg at du setter deg, etter vi er ferdig med samtalen vår, så setter du deg i opptatt slik at vi ser hvordan det ser ut. Da avslutter jeg samtalen, Per, og ved å trykke på den røde telefonrøret for å legge på. Ha det bra! Ha det! Så er det en sånn evaluering som kommer fram om kvaliteten, og den var utmerket, og jeg trykker på fullfør. Den bør du selvfølgelig ikke gjøre. Da lukker jeg igjen Per, og så går jeg tilbake her nå, og så ser vi om vi finner Per liggende inne her nå. Per har vi akkurat lagt på røret. Så nå kan Per sette at han ikke er tilgjengelig lenger. Ser du at vi fikk opp en sånn rød ikon nå? Per sier at han ikke er tilgjengelig, og det gjør man her oppe. Endre status, der du kan vise som borte, opptatt, frakoblet og så videre. På denne måten. Da håper jeg og tror du har fått en grei innføring i Skype, og lykke til med egen bruk.